Hallo folkens, så jeg vet, tror jeg glemte å si natta til vloggen i går. Så natta, men morgen. Og i dag skal vi til en eller annen sånn strand. Eller noe. Sånn. Det får vi se. Og som dere ser så har jeg på hatten min der nå. Men det er fordi nå, vet du, liksom jeg har brukt den hatten der. Et par dager så er det sånn, hvis jeg ikke har den på, så føler jeg at jeg mangler noe. Og da føler jeg at håret mitt bare ser ut som en afro, liksom. Så ja. Og så her på noe veldig spennende. Jeg har på meg en svart tørst og en svart bukse, og en grønn kardigan, og hatten min. Og så har jeg en hendetatuering. Oi. Så nå er basically det er bare meg og tante Lena igjen på hotellrommet. Martine og onkel Jarle har gått ned, og de venter på oss. Og tante Lena står etter håret. Og de venter på oss. Så nå skal jeg bare pakke veska med, og så skal jeg fly ned. Og så skal vi kjøre sånn en time i bil eller noe. Yes. Hvor er vi? West Palm Beach. West Palm Beach. Og det er ikke helt det samme. Jeg trodde liksom vi skulle på en strand som heter West Palm Beach. Men da hadde hatten blåstet meg. For det er veldig sånn stormt i dag. Og det blåser veldig mye. Og det er ikke så varmt. Og nå er vi på et sånt outlet-typ. Vi har nettopp vært på Target. Og nå skal vi da inn på et sånt outlet. Kind of. Prøver ikke å bli kjørt på, skal vi se. Og her er det Nike Store, Aldo, Forever 21, og litt sånn diverse. Så nå skal vi handle det siste vi har med. Martin Vose. Skje! Oh my god, så digg. Så nå har vi forlatt det der kjøpesenter i Stjern, og nå står vi og ser på vannet. Veldig sånn godt vann og tepsi, kan dere se hvor fint det egentlig er. Og det er veldig, veldig, veldig kaldt. Og det er ekstremt kaldt, det blåser noen. Men sola er varm liksom, men det blåser, synes jeg, det er litt mer kaldt. Dette var rikmannstrøk, altså. Skal du ha? Ja, Jula. Ja, jeg skal ha en brus, ja. Han bak skikkelig jævlig rart, for han så på og smilte. Ja, bare, hei, hei. Ekstremsport, hente litt Pepsi Max, da. Var det noe før du skulle ha? Møtte du først her i gang? Bare han bak der. Casual. Jeg tenker det er så hyggelig. Jeg tenker det er så kjempefint det. Oi, nå... Hallo, så nå er det nettopp noe legendarisk som har skjedd. Julia har handlet på Polo Ralph Lauren. Jeg har kjøpt meg to poloskjorter. Helt sykt. Men det var litt kult da. Det er legendarisk. Jeg føler at jeg måtte dele dette øyeblikket med dere. Og fordi siden jeg er liksom med Martine og tante Lena på tur, følte jeg liksom at jeg måtte se litt sånn, sånn ut, jeg også. Følte meg litt som alene, ikke sant? Koser du deg, Martine? Med beef jerky. Ja, vi er der. Nei, æsj. Dette er Martine sin måte å si jeg koser meg. Æsj, det lukter vondt. Æsj, det lukter vondt. Du lukter vondt. Æsj, du er styrt.
Se, folkens. Se. Vent da, jeg må bare passe litt. Se. Oi. Poloskjorte, gjør det litt mitt eget, da. Var det deilig å ligge sånn her? Ja, var det, ja. Ja, det var det. Full behagelig. I den beef jerky lukta. Du er en beef jerky. Du skal liksom bare legge deg. Nei, jeg rådde deg! Nei! Grat med bær! Grat med kall! Julia, det der tar du ikke med! Du risikerer å få bilen. Det ser smart ut å gå rundt i sokker og... Hallo, ok, dette her må jeg bare blåre for at det er litt kult. Nå har jeg dusjet sånn, veldig, veldig fint. Og nå sitter vi og ser på TV. Og Horten er på TV. Borrehevende. Horten er på TV. Horten er på TV. Det er et amerikansk program hvor det er en sånn amerikansk dude som liksom skal lære om vikinger og sånn. Og nå er den i Horten, og her sitter vi på hotellrommet i Florida, liksom. Og Horten er på TV, så... Du sa at du gett at inn der, vi kan sitte her i går. Ja. Hallo, så nå har jeg og Claire vært rett over gata og hentet McDonalds. Siste kveldsmåltid i USA. Healthy ass. Ja, så nå skal vi bare spise, og så, oi. Og så skal vi legge oss, tenker jeg. Eller jeg skal prøve å pakke kofferten, kanskje i morgen, eller noe. Så ja, jeg tenker jeg bare sier natta her. Siste fulle dagen i USA er over. Så ja. Good night. Vil du ha kallet? Hører du? Gi gjerne denne vloggen en thumbs up. Kommenter noe fint under. Og alle mine andre sosiale medier og hovedkanalen min ligger nede i infoboksen. Samt linken til alle de andre vloggene. Så snakker vi for siste USA-vloggen i morgen.